I flere måneder har opposisjonen på Stortinget bedt justis- og beredskapsminister Emilie Enger Mehl redegjøre for hvordan hun har brukt det kinesiske sosiale mediet TikTok. I går bekreftet Mehl overfor TV 2 at hun har hatt TikTok lastet ned på tjenestemobilen sin. I dag har hun fått skarp kritikk av både Fremskrittspartilederen og Høyre-lederen. Og vi skal høre fra begge partier først, men først Nicolai Normann Andersen, du jobber i IT-bransjen og følger spørsmål om personvern og teknologi tett. Hvordan skiller kinesiske TikTok seg fra andre sosiale medier når det gjelder dette? Primært overvåkningspotensialet. Det er en app som samler inn ekstremt mye mer data enn typisk andre sosiale medier vi bruker i det daglige. Så hva slags personvernrisiko løper man da ved å ha dem på telefonen sin? Vi er jo såpass heldige innenfor EØS at vi har en veldig streng personvernlovgivning. Det har de da ikke i Kina. Og ja, data fra denne appen går til Kina, og det er vanskelig for oss å vite hvordan det brukes der. Studier viser at den dataen går til mye flere tredjeparter, og vi har ingen måte å se hvordan den er regulert. Men samler den inn mer enn Facebook og Instagram for eksempel, eller er det bare problemet hvilket land det drives fra? Studier viser at de amerikanske sosiale mediene som YouTube og Facebook og Instagram samler i større grad for sin egen bruk. Studier viser at TikTok i større grad deler med andre. Og vi har jo et sikkerhetssamarbeid med USA, som er en alliert av oss. Da sier det seg selv at det er mindre risiko der. Vi har gjentatte ganger forsøkt å få med justisministeren om dette i Dagsnytt 18. Hun har takket nei hver gang. Det samme gjorde hun i dag, og det samme gjorde statssekretæren hennes og Senterpartiets stortingsgruppe. Dere var ikke så vanskelig å be FRP-leder Sylvi Listhaug. Dere har vært kritiske til Mehls håndtering lenge. Vi skal snakke om håndteringen veldig snart. Men bare selve denne bruken, hvor alvorlig mener du den er? Altså, du kan si det som er, jeg tror mange spør seg, er dette her så alvorlig? Det er altså over 1 million nordmenn som bruker TikTok. Og det er for så vidt helt greit, og ikke noe som vi legger oss opp i. Det som er saken her, er at det er landets justisminister, som det nå viser seg hatt denne appen, som da heter overvåkingspotensialet, fra kinesiske myndigheter sin side, eller som kan tilflytte deg, på sin tjeneste telefon. Og det er jo sånn at landets justisminister sitter med veldig mye informasjon. Det er et av de departementene som håndterer saker som omhandler rikets sikkerhet. Derfor så er dette her en sak som det er grunn til å være bekymret for. Og så kan du si at hvis hun hadde svart Stortinget og fikk spørsmålet om at ja, jeg hadde denne appen på min tjenestetelefon, jeg gjorde en feil, så hadde det for så vidt vært en feil som vi absolutt kunne tilgi uten videre. Det lover jeg feil. Problemet er at hun nå i månedsvis har svart Stortinget, eller det vil si unnlatt å svare Stortinget, når hun har fått spørsmål om hun har hatt denne appen på sin tjenestetelefon. Og det er det som har gjort at denne saken her har vokst til å bli langt mer alvorlig, og som gjør at vi nå må gå gjennom alle sider av denne saken. For det er sånn at i henhold til grunnloven paragraf 82, så har en statsråd en opplysningsplikt overfor Stortinget i alle saker, så skal man ikke villede, men komme med korrekt informasjon. Og dere har spurt veldig mange ganger, og dere har også vært interessert i svar, Mari Holm Lønseth. Du sitter på Stortinget for Høyre. Hvor alvorlig ser dere på denne saken? Nei, vi ser alvorlig på det også fordi at det er en veldig spent og usikker sikkerhetspolitisk situasjon, og det er helt åpenbart at justisministeren, som har det ansvaret som også Listhaug er inn på, er et mål for å ha overvåkning og for å få kunnskap som vi ikke ønsker skal komme i hendene på fremmede makter. Og det som også er bekymringsfullt, mener jeg, det at Mehl har, hun fikk et veldig enkelt spørsmål egentlig fra oss i starten av oktober, og det: har du hatt TikTok på din tjenestetelefon eller ikke? Og når hun lar være å svare på det, så har hun blant annet begrunnet det med at det er sikkerhetshensyn som ligger til grunn. Men nå viser det seg jo at hun kan gjøre et stort intervju til TV 2 før hun svarer Stortinget, og da kan det ikke være sånn lenger at det er sikkerhetshensyn. Det fremstår nesten mer som det for bekvemmelighetshensyn. Og da er jo også utfordringen for oss neste gang justisministeren sier at det er sikkerhetshensyn, om vi kan stole på at det er riktig. Så
Ja. Hun sier at hun la sine egne vurderinger til grunn da hun ikke avklarte denne TikTok-bruken, Listhaug. Hvordan synes du den vurderingen var? Jeg synes det er veldig rart, fordi at hun er et departement der det er flust av fagfolk som kan hjelpe å gjøre den type vurderinger. Og det er jo sånn at hun har en underliggende etat, Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, som nettopp er kommet med retningslinjer som advarer mot den type applikasjoner på tjenestetelefon. Og det er jo det som er litt av utfordringen her, at hun da ikke svarer på spørsmål når vi spør om hun er opptrådt her, for eksempel i tråd med det som Nasjonal Sikkerhetsmyndighet er anbefalt, så svarer hun ikke på det, eller hun har sågar sagt at det mener hun er innenfor. Du har jo sittet i regjering selv. Hva slags informasjon frykter du at andre kan ha fått tak i? Altså det er klart at det på tjenestetelefon så har du e-posten din. Du har ulike typer informasjon som selvfølgelig kan være av mer sensitiv karakter. Så vi kan ikke være naiv når vi ser også andre land sin tilnærming til dette her. I USA så har de jo nå diskuteret det å forby hele appen. Det synes jeg kanskje er å gå veldig langt. Men i hvert fall så er det viktig at de som sitter på sensitiv informasjon som har med rikets sikkerhet å gjøre, at ikke de har den type applikasjoner på tjenestetelefonen. Og så er det det som jeg sier, at ja, vi kunne tilgitt det at hun gjorde en feil. Det er lov. Men det som er rart her er at hun er unnlatt å svare ærlig på de mange spørsmålene, 10 i rekka faktisk, før hun endelig da svarte og bekreftet at hun har hatt dette på sin telefon. Nå har ikke dere noen opponenter her, og det er ingen av oss er feil. Det er sikkert deilig det også. Men da må jeg bare minne om da, Mari Holm Lønseth, at dere hadde 2 statsråder som satt i forrige regjering. Tina Bru, Henrik Asheim, som også hadde TikTok på mobilene sine. Hvorfor var ikke det et større problem den gangen? Det ble jo også en debatt da det var noen som hadde hatt TikTok på mobilen, og da var det jo egentlig gitt en beskjed om at kanskje det var en app det ikke var så veldig lurt å ha på telefonen, og det respekterte også de statsrådene da. Det var jo en politisk vurdering. Og så er jo bare å registrere at denne regjeringen har en annen type vurdering av det spørsmålet enn det de statsrådene da hadde. Jeg tenker det som er viktig fremover nå er at Mehl gjør det hun kan for å rydde opp i denne saken, at hun ser på de spørsmålene vi har stilt, som hun ikke har svart på, som hun egentlig ikke har hatt grunn til å ikke svare på, ser det ut til, og at vi får alle fakta på bordet, og at det også settes inn tiltak hvis det trengs for å unngå at ting kommer på avveie. Får minne om at Per Sandberg også fra ditt parti måtte gå av som fiskeriminister etter det akkurat det samme, men han hadde med seg tjenestemobilen til Iran på ferie og brukte den flittig der. Hvor lett er det å manøvrere i dette landskapet da? Nei, altså, man må hele tiden være bevisst på det, men TikTok har jo vært en sak også tidligere, så det er jo en kjent sak for så vidt at det ikke er lurt å ha det på en tjenestetelefon når du er statsråd. Men det er klart det er viktig å følge med på disse tingene. Det som vi nå ønsker er at Mehl skal komme til Stortinget neste uke og besvare disse spørsmålene som vi burde fått svar på i oktober, men som nå vi ønsker ærlig og redelig svar på i Stortinget. Og hvis dere innkaller, så må den jo nesten dukke opp da. Men Andersen, i et innlegg på KOM24 så skriver du at du er bekymret over signalene offentlige personer sender ved å bruke TikTok. Hvilke signaler er det, tenker du på da? Jeg tenker jo primært det vi er inne på, at TikTok er en personvernsversting, og det at noen da spesielt i en sånn posisjon bruker appen, det legitimerer jo veldig TikTok som en app. Det er en ting som er greit å bruke, når vi kanskje heller burde, noen i den stillingen kanskje heller burde vært litt mer kritisk til det. Men kan den også ta opp samtaler, for eksempel? Nei, det er ikke. Hvis man for eksempel har iPhone, så er man ganske godt beskyttet da. Men man bruker jo typisk TikTok i veldig mange sammenhenger, hvor man for eksempel sitter og venter på en flyplass, mens man er i en bil, og når appen er oppe, eller hvis man har Android, så kan det samles inn en god del mer informasjon da. Og det er jo den type metadata som sier noe om hvor du er, hvor du pleier å være, den type ting. Hvem du snakker med, og så videre. Mm-hmm. Så synes jeg det også fremstår som et viktig poeng, at Mehl har jo også selv sagt at hun valgte å slette denne appen, og det viser jo at hun hadde jo den på mobilen sin en måneds tid.
Og det tilsier jo også at hun selv har sett at det er noen problematiske sider med å ha det på tjenestetelefonen. Og derfor så fremstår det også litt overraskende at hun velger å ikke svare Stortinget når det kan se ut som hun burde absolutt ha gjort det. Så vil dere sikkert si at dere må vente på svarene med å se hva som skal skje videre, så får vi se om dere får dem før TV2 eller andre. Takk skal dere ha, alle tre. Mari Holm Lønseth fra Høyre, FRP-leder Sylvi Listhaug, Nikolai Normann Andersen,